Ja, nå er jeg akkurat ferdig med første møte, som er i det utvalget som regjeringen har nedsatt i forbindelse med såkalte skjermet virksomheter, eller også kalt vekstbedrifter og arbeidsmarkedsbedrifter. Formålet til utvalget er å se på de forskjellige virkemidlene som er i Norge i dag, og komme med forslag til forandringer og forbedringer. Målet er, og utgangspunktet er jo at alle skal få muligheter på arbeidsmarkedet, og dette utvalget skal jobbe i cirka 2 års tid. Første møte har vært i dag, og det har vært mye diskusjon om mandatet, hvordan en skal oppfatte det, og hvordan en skal legge opp arbeidet. Så dette blir en spennende prosess, se hva en kommer frem til, og se hva resultatene kan bli, for forhåpentligvis å få til enda bedre verktøy i det norske samfunnet, for å bidra til at også mennesker med nedsatt arbeidsevne får muligheten sin på arbeidsmarkedet, får muligheten til å vise hva de kan, og får muligheten til å fungere godt i jobbet i livet.